Og jeg tenkte jeg skulle dele Efeserbrevet, kapittel 1, med dere. Så leser jeg noen vers først, og så skal vi snakke litt om det, og så leser jeg resten av kapittelet etter hvert. Men jeg synes det er så spesielt, det brevet der. Og det er jo noen som kaller det for det nye testamentets kanon. Det flyter av melk og honning. Og det er noe så spesielt, det brevet der. For det er at det er så Kristus åpenbart og Kristus sentrert. Da leser vi fra vers 1 i Jesu navn. Paulus, ved Guds vilje, Jesu Kristi apostel, til de hellige i Efesus, som tror på Kristus Jesus. Nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Lovet være Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, han som har velsignet oss med all åndelig velsignelse i himmelen i Kristus. For i han har han utvalgt oss før verdens grunnvoll ble lagt, for at vi skulle være hellige og ulastelige for hans åsyn. I kjærlighet har han forutbestemt oss til å få barnekår hos seg ved Jesus Kristus etter sin frie viljes råd, til pris for sin nådes herlighet som han ga oss i den elskede. I han har vi forløsningen ved hans blod, syndenes forlatelse etter hans nådes rikdom. Denne nåde har han gitt oss i rikt mål med all visdom og forstand, da han kunngjorde oss sin viljes hemmelighet etter sin viljes frie råd, som han forutfattet hos seg selv, om en husholdning i tidenes fylde, og samle alt til ett i Kristus, både det som er i himmelen og det som er på jorden. I han har vi også fått del i arven, etter at vi forut var bestemt til det, etter hans forsett, som setter alt i verk etter sin viljes råd. For at vi skulle være til pris for hans herlighet, vi som forut hadde håpet på Kristus. I han har også dere, da dere fikk høre sannhetens ord, evangeliet om deres frelse, ja, i han har også dere, da dere kom til troen, fått til innsegl den hellige ånd som var oss lovt. Han som er pante på vår arv, inntil eiendomsfolkets forløsning, til pris for Guds herlighet. Jeg synes det er så spesielt. Dette er jo et brev til menigheten i Efesus. Det var jo en hovedstad i Romerrikets provins i Asia. I dag er det jo en del av Tyrkia. Det var jo et handelssenter, og det var jo en sted hvor de krysset når de kom fra Asia, når de kom fra Europa og skulle til Asia, og så motsatt. Og så var det jo også et berømt tempel for en fruktbarhetsgudinne som heter Diana. Og det var jo regnet som et av verdens 7 underverker. Så når Paulus skriver om brevet, når han skriver brevet til Efeserne, så ser vi også i det siste kapitlet, der ser vi noe av den åndskampen som de i menigheten sto i. Fordi det var avgudsdyrkelse og hedenskap. Men han gir dem en klar beskjed om for en stilling de har i Kristus Jesus. Og jeg tenker på når Paulus i Apostlenes gjerninger virket og forkynte evangeliet, så var han jo i Apostlenes gjerninger 18, så var han innom Efesus, og de forkynte evangeliet. Og folk ble frelst, og særlig i Apostlenes gjerninger 19, da var han jo ganske lenge der. Da står jo at han var 3 år der i Efesus og virket, og mange, mange kom til tro. Og så ser vi også den mektige avskjedstalen som han har i Apostlenes gjerninger 20, når han tar avskjed med menigheten og ønsker de Guds velsignelse fortsatt. Han lover ikke at det skulle bare bli medgang, det skulle bli kamp og strid, men Gud skulle være med dem. Så det er så spesielt dette
Så du kan si fra kapittel 1 til kapittel 3 så har vi vår stilling i Kristus. Og han skriver jo til menigheten i Efesus, og skriver han til de hellige i Efesus. Det kunne jo sikkert ha skrevet til de frelste syndere i Efesus. Men han ser det fra Guds side. Slik Gud ser oss som er samlet her på Birkeland, så ser han til de hellige i Kristus, de som er samlet på Birkeland i dag. Fordi at vi er hellige i Kristus, vi er født på ny til et levende håp, vi er rettferdiggjort uforskyldt av hans blod ved forløsningen i Kristus, uforskyldt av hans nåde ved forløsningen i Kristus Jesus. Så det er stillingen fra kapittel 1 til kapittel 3, og fra kapittel 4 og ut til noe av kapittel 6, så har vi vandringen. Sitter i himmelen med Kristus i det andre kapittel, men ut fra kapittel 4 og utover får vi lov å vandre med i den stillingen vi har i Kristus Jesus. Og det er så vidunderlig å tenke på. Formaningen er jo lagt på det grunnlaget som vi allerede er i Kristus Jesus. Og så har vi det siste versene i kapittel 6. Da snakker han om den åndskampen som menigheten står i. Bli sterke i Herren. Og stå da etter å ha overvunnet alt. Og det synes jeg er så fint å tenke på. På grunn av at vi har en stilling, vi sitter i Kristus, med han i himmelen, velsignet med all åndelig velsignelse, og så får vi lov å vandre med han, og så skal vi få lov å stå i åndskampen. Og det trenger vi også i dag. Dette var jo i menighetens tidshusholdning. Og det er jo en spesiell tid, fra pinsedag til brudens bortrykkelse. Men så vet vi det skal skje noe etterpå. Da skal han igjen ta seg av sitt folk Israel. Han skal møte dem spesielt. De skal komme på Oljeberget, så skal de bli frelst på en dag. Og så er det tusenårsrike rike for Israel. Så vi må ikke glemme det. Det er dessverre en del som har kuttet ut det, men det stemmer ikke med skriften. Men vi lever nå i nådens husholdning. Og det er så vidunderlig å tenke på. Og det er så stort hele veien dette med å være i Kristus. Og til sammen i Nytestamentet så nevnes det jo 50 ganger. Og det nevnes jo også en del i Efeserbrevet. Så man skriver i vers 1 her. Ved Guds vilje, Paulus, ved Guds vilje, Jesu Kristi apostel, til de hellige i Efesus. Og husk på, som Gud ser deg i Kristus, så ser han deg som hellig på grunn av Jesu Kristi forløsning. Og at du har tatt imot frelsen i Kristus. Og så står det de hellige i Kristus, Jesus, de hellige i Efesus, som tror på Herren Jesus. Det er det som er så herlig, at vi kan få tro på den Herre Jesus, og så er vi regnet som hellige. Og så kommer han med en vidunderlig hilsen. To herlige følgesvenner. Nåden og freden. Nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Nåden er med dere. Og det står jo så vidunderlig om det i Romerne 5, vers 2, at vi har fått adgang til nåden. Men nåden skal også etterjage oss. Den er med oss hele veien. Nåden være med dere, og fred fra Gud vår Far, og den Herre Jesus Kristus. En fred, for det står jo så mektig om det i Filippenserne 4, og Guds fred som overgår all forstand, skal bevare deres tanker, hjerter og tanker i Kristus Jesus. Og hvorfor det? Jo, det står jo om Kristus. Han er vår fred. Ikke det vidunderlig å tenke på? Nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far, og den Herre Jesus Kristus. Og så kommer han med en herlig lovprisning. Lovet være Gud over Herre Jesus Kristi Far. Og det er jo en av de tre lovprisningene i Nytestamentet. Det er jo velsignelsens lovsang. Jeg har vært innom det før, jeg skal ikke nevne så mye om det, men i 1. Peters brev har vi jo oppstandelsens lovsang og gjenfødelsens lovsang.
Og så har vi 2. Korinterne 1, der har vi om trengselens lovsang, prøvelsens lovsang, trøstens lovsang. Men her er det velsignelsens lovsang. Lovet være Gud over Herre Jesus Kristi Far, han som har velsignet oss med all åndelig velsignelse i himmelen i Kristus. Og noen som sammenligner med det med en himmelsk bankkonto. Det er en himmelsk bankkonto som står til vår disposisjon, alle vi som tilhører Jesus. Og vi kan komme fram for han og få ta ut av den. Den blir aldri sperret så lenge vi er i Kristus Jesus. For det står jo så mektig i Filippenserne 4. Vær ikke bekymret for noe, men la alle ting deres begjæringer komme fram for Gud i bønn med påkallelse og takksigelse. I påkallelse og bønn med takksigelse. Og Guds fred som overgår all forstand kommer som resultat av det. Og så står det jo også så mektig i Hebreerne 4, vers 16. La oss derfor tre fram for han, for han får nådens trone, så vi kan få miskunn og nåde til hjelp i rette tid. Det er den himmelske kontoen som er til vår disposisjon. Velsignet oss med all åndelig velsignelse i himmelen, i Kristus. Så står det i vers 4. Vi har utvalgt i Kristus før verdens grunn var belagt. Tenk så tidlig var han med og utvalgte oss. For det står jo så mektig i Romerbrevet, den som han utvalgte har han også kalt. Og den som han kalte har han også rettferdiggjort. Og den som har rettferdiggjort har han herliggjort. Og så helt ifra før verdens grunn var belagt er vi utvalgte i Kristus, og helt til vi er fremme ved målet. Det er litt av en frelse. Det er litt av en lengde. Tenk at vi er i Kristus Jesus. Og vi var der før verdens grunn var belagt. Og hele verden er jo fra Guds side. Det er jo for likt med Gud. Problemet er jo at de har ikke tatt imot. Men alle som har tatt imot han, de har fått lov å bli Guds barn. Det er så vidunderlig stort. Utvalgt i Kristus før verdens grunn var belagt. Og så er det en hensikt med det. Vi skal være hellige og ulastelige for hans åsyn. Og det kommer av stillingen som vi har i Kristus Jesus. Og det står jo videre i vers 5. Han har forutbestemt oss til å få barnekår. Og hvem har fått barnekår? Jo, alle dem som tok imot han. Fikk rett til å være Guds barn. Og vi har fått barnekår. Og jeg synes det er så herlig den sangen Jesus har satt meg inn i barnekåret sitt. Takk skal han ha for det. Der er du og jeg. Og jeg som sang til litt feil der, og sang til Jesus har satt meg inn i barnekåret sitt. Men vi kan også være der. Fordi at vi har jo fått barnekår. Da kan vi også synge i koret. Lovprisningskoret til Jesus. Så vi har fått barnekår hos seg. Og det står jo så mektig i Romerbrevet 8, vers 15. Da står det, vi fikk ikke trelldommens ånd, så vi at det skulle frykte. Men vi fikk barnekårets ånd, ved hvilken vi roper Abba, far. Og ånden selv vitner med vår ånd, at vi er Guds barn. Så står det jo videre i Galaterne, og så om det, Galaterne 4, vers 5. Fordi dere sønner har Gud sendt sin sønns ånd i våre hjerter, som roper Abba, far. Vi har barnekår. Og det er så mektig å tenke på, og det skal også være til pris for hans nådes herlighet. Han som skal ære for det, og det mektige frelsesverket som han gjorde på Golgata for oss, da han døde for oss, da han ga sitt blod for oss, og da han oppstod legemlig for oss, og han lever ved Faderens høyre hånd. Og så står det så mektig i vers 7. I han har vi forløsningen ved hans blod. Det var jo blodet som gjorde, som vi har hørt om også i sangen som ble sunget, syndenes forlatelse. Og det er så herlig å tenke på.
David sier det jo også i Salme 103, som øst er fra vest, la han våre misgjerninger være langt borte fra oss. Kom, prøv å gå mot øst, jeg tror ikke du kommer fram, heller ikke mot vest. Men tenk, så langt er våre misgjerninger borte fra oss i Kristus Jesus. Og så er vi rettferdiggjort. Det er så vidunderlig. Syndenes forlatelse, og så står det så mektig, det står ikke av hans nådes rikdom, men det står etter hans nådes rikdom. Det var en som forklarte det slik, har det vært av hans nådes rikdom, så har det blitt tomt. Men når det er etter hans nådes rikdom, så opphører det ikke. Det er bare fortsetter og fortsetter. Det er nådes rikdom hele veien. Så det kommer aldri til å bli tomt via syndens forlatelse etter hans nådes rikdom. Og han kunngjorde oss sin nåde i rikt mål med all visdom og forstand. Og han kunngjorde oss sin viljes hemmelighet om en husholdning i tidenes fylde. Nå er vi jo i en spesiell husholdning, menighetens husholdning. Og det er jo siste, det er jo flere tidshusholdninger, men den siste for bortrykkelsen er jo menigheten. Den var jo fra pinsedag, og så skal den være til Jesus kommer på skyen. Og da samlet han, og da var det både jøder og hedninger, det var både jøder og hedninger inkludert. Alle som blir frelst, får del i Kristus Jesus. Men, som jeg sa tidligere, han skal på en spesiell måte ta seg av Israel, etter at menigheten er rykket bort. Men det, han skal samle alt i Kristus, det som er i himmelen og på jorden. Og så står det i vers 11, i han har vi også fått del i arven, etter at vi forut var bestemt til det, etter hans forsett, som setter alt i verket til sitt fries råd. Vi har fått del i arven, for det er jo akkurat det som også står i Romerne 8, vers 17. Men er vi barn, da er vi også arvinger. Guds arvinger og Kristi medarvinger, så fremst vi lider med han for at vi også skal herliggjøres med han. Så vi har en herlig arv i vente. Himmelsk arv. Sikkert mye jordisk arv som kan være bra, men det er ingenting som kan erstatte den himmelske arv. Frelsen i Kristus Jesus. Og det står jo så mektig, også der, at vi skal være hans herlighet, til pris for hans nådes herlighet, vi som forut hadde håpet på Kristus. Og så skjedde det noe da vi kom til troen. I han har også dere, da dere fikk høre sannhetens ord, evangeliet om deres frelse. Ja, i han har også dere, da dere kom til troen. Da skjedde det noe spesielt. Da ble vi stemplet. Vi fikk til innsegel den hellige ånd som var oss lovt. Alle som har tatt imot Jesus har fått til innsegel den hellige ånd. Og så går det an å bli fylt av ånden, og bli stadig fylt av ånden. Det står jo vi skal bli fylt av ånden, og så videre. Så kommer det herlige resultatet av det. Men vi fikk til innsegel den hellige ånd som var oss lovt. Og så står det, han som er pante på vår arv. Pante, garantien for at vi skal få resten i besittelse når han kommer. Den himmelske herlighet. Vi har fått forsmaken, den hellige ånd. Vi er stemplet med ånden, og jeg synes det er så herlig. Det er derfor det er så herlig å være samlet. Det er så herlig å få være under forkynnelse og få høre lov, denne herlige sangen og jubelen til Herren. Men det er bare det er pante på vår arm. Der kommer noe enda bedre. Og det står jo så mektig. Det øyet ikke så, og øret ikke hørte, og var ikke oppkommet i noe menneskets hjerte, hva Gud har berett for dem som elsker ham. Vi har smakt på det allerede, men det blir den liten smak i forhold til alt det som skal møte oss en dag. Han som er pante på vår arv, inntil forløsningens dag, inntil eiendomsfolkets forløsning, til pris for Guds herlighet. Og hvis jeg hele veien her, så er det hensikten til pris for hans herlighet, for at Kristus skal være i sentrum. Og det er jo det som er det
største tegnet på at ånden virker iblant oss, det er jo at Kristus er i sentrum, og så får han utrekke sin hånd til velsignelse for oss. Og jeg synes det er så mektig, og jeg vil ta de resterende versene også her, for det er så mektig det som Paulus skriver her. Derfor, etter at jeg har hørt om deres tro på Herren Jesus, fra vers 15, og deres kjærlighet til alle de hellige, holder jeg ikke opp med å takke Gud for dere når jeg minnes dere i mine bønner. Jeg ber om at Herren Jesus Kristi Gud, herlighetens far, må gi dere visdoms- og åpenbaringsånd til kunnskap om seg, og gi deres hjerter opplyste øyne, så dere kan forstå hvilket håp det han har kalt dere til, hvor rik på herlighet hans arv er iblant de hellige, og hvor overveldende stor hans makt er for oss som tror, etter virksomheten av hans veldige kraft. Det var denne han viste på Kristus, da han oppreiste han fra de døde, og satte han ved sin høyre hånd i himmelen. Over enhver makt og myndighet, og over alt velde og herredømme, og over hvert navn som nevnes, ikke bare i denne verden, men også i den kommende. Og alt la han under hans føtter, og ga han som hode over alle ting til menigheten, som er hans legeme, fylt av han som fyller alt i alle. Så Paulus var jo skikkelig begeistret for det som skjedde i menigheten. Tro på den Herre Jesus. Altså, han var så begeistret for deres tro på den Herre Jesus. Og da har det tydeligvis vært en tro som bærer frukt i gode gjerninger. For det er jo det som også står i sendebrevene. Jeg vet om dine gjerninger. Frukten av din tro, det var jo det som også skulle komme fram. Og det var tydeligvis veldig mye der, at de hadde en tro på den Herre Jesus. Frukten av troen, gjerninger, kanskje mye nød for de ufrelste, og så videre, i den kampen de sto i den byen. Og så står det deres kjærlighet til alle de hellige. Og det er jo så herlig med det åndens samfunn. Det er det vi merker, at vi har kjærlighet til alle som er frelst. Alle som er født på ny. Alle som står på ordets grunn. Vi kjenner samfunnet. Men mange har møtt folk jeg aldri har sett før, men vi har begynt å snakke om de åndelige tingene. Vi kjenner med en gang at vi er forenet i Kristus. Og det er så herlig. Deres kjærlighet til alle de hellige. Og det er så godt. Tenk på alle de hellige som er over ganske jord. Millioner på millioner. Og så har vi åndens samfunn med dem. Og det er så stort. Og resultatet var jo at han ikke holdt opp med å takke. Det ble jo en lovsang og en takk fra Paulus sitt hjerte. Og når vi da tenker på Paulus, hva han var før, det står jo om den kunnskapen han hadde om Kristus. Det var kunnskapen han hadde i Gamle Testamentet. Han var jo så rik på kunnskap. Men så sier han, det regnet det for ingenting i sammenligning med det som han har fått kunnskapen om Kristus. Og jeg tror at når han ble frelst og begynte å få kjennskap til Kristus, så ble Gamle Testamentet noe helt annet. Da fikk han se virkelig ordboka. Der hvor det mange av de forbildene i det nye testamentet ble åpenbart. Og det er så mektig. Derfor sier han kunnskapen om Kristus er så mye større. Og det er ikke bare kunnskap, men det er også kjennskap. Personlig kjennskap til det Herre Jesus. Så det ble en virkelig lovprisning. Og han sier jo det her i vers 17, at han ber om at Herren Jesu Kristi Gud, herlighetens far, det er litt av et navn han har, må gi dere visdoms- og åpenbaringsånd til kunnskap om seg. Og der er stadig noe mer å hente. Og vi kan be om visdom og kunnskap, så vi får enda mer kjennskap til Jesus. Og så står det, å gi våre hjerte opplyste øyne. Hjertets opplyste øyne. Hvorfor det? Tre ting, så vi kan se
vilket håp det er han har kalt oss til. Og det står jo om det håpet i 1. Peter 1, vers 3. Lovet være Gud over Herre Jesu Kristi far, han som har gjenfødt oss til et levende håp ved Jesu Kristi oppstandelse fra de døde. Dette levende håpet. Og så står det jo også så mektig i Hebreerne 6, vers 19, om det vi har tatt vår tilflukt til å gripe det salige håp, det som er som et anker for sjelen, og et trygt og fast og når innenfor forhenget. Det er allerede festet i himmelen. Vi har fått tatt vår tilflukt til dette håpet. Hvor rik på han ba om at hjertet må vi ikke forstå hvilket håp han har kalt dem til. Dette levende håpet, dette faste og sikre håpet. Og så ser vi videre at han skulle gi deres også hvor rik på herlighet hans arv er iblant de hellige. Og det er jo bare herlig. Men det står jo så herlig at den rettferdige sti, det står vel i ordspråkene, den rettferdige sti er like et strålende lys. Det er ikke noe som avtar, men det blir klarere og klarere til det høylys dag. Hvor rik på herlighet hans arv er iblant de hellige. Og ikke bare iblant de hellige, men hos de hellige og i de hellige. Og husk på det. Kristus har tatt bolig ved troen i ditt hjerte. Og der er alt inkludert i ham. Og så står det også at hvor overveldende stor, vers 19, hvor overveldende stor hans makt er for oss som tror. Og der kan vi også si i oss som tror og hos oss som tror. Og hvordan er den makten? Jo, det var denne han viste på Kristus da han reiste han opp fra de døde. Kan du tenke? Dette har menigheten fått del i, den kraften som han viste på Kristus da han reiste han opp fra de døde. Oppstandelsen var jo et mektig under. Tenk på det som skjedde. Han var død, og han sier jo, han åpenbarer seg for Johannes, og sier han, jeg var død, og ser jeg levende i all evighet. Og så sier han, jeg lever, og dere skal leve. Vis det på Kristus, han reiste han opp fra de døde. Og så stoppet det ikke der. Nei, 40 dager etterpå, så satt han ved sin høyre hånd. Og der sette han, og be for oss. Tenk på for en stilling han har, og for en stilling vi har fått i Kristus. Og det er så mektig å tenke på, for han sier jo det, over enhver makt og myndighet. Matteus 28, vers 18, sier han jo, se jeg med dere alle dager inn til verdens ende. Han har makt over. Og all makt og myndighet er han satt over. Og velde og herredom. Og så står det over et hvert navn som nevnes. Og det er jo det som kommer fram når apostlene vitner om Jesus. I Apostlenes gjerninger 4, vers 12. Det er ikke frelse i noen annen, og det er heller ikke noe annet navn gitt under himmelen, ved hvilken vi skal bli frelst. Tenk på det. Jesus har navnet over alle navn. Og det står jo også i Filippenserne 2. Han ble fornedret seg selv inntil døden, ja, korsets død. Så står det, derfor har Gud opphøyet han og gitt han det navn som er over alle navn. Så at i Jesu navn skal hvert kne bøye seg, de som er i himmelen og på jorden og under jorden, og hver tunge bekjenne, Jesus er Kristus til Gud Faders ære. Og tenk på, vi kan bekjenne det nå her i tiden. Jesus er Kristus. Jesus er Herre. Og da har vi løftet om at han skal hente oss hjem en dag. Så han har fått navnet over alle navn. Og så han ga han også som hode over alle ting til menigheten. Kristus er menighetens hode.
Og det står jo om det i 2. Korinterne 12 og utover. Og vi får være hans lemma på Kristi legeme. Vi får være lemma på Kristi legeme med ulike oppgaver, men får være til velsignelse. Og det er han som gir oss impulsene. Så jeg synes det er så stort. Og så er det en ting jeg vil ta opp, og så skal jeg snart slutte, men i Efesene 3, vers 18, står det om at vi vil ta det med oss, for det er så viktig, for at det er rotfestet og grunnfestet i kjærlighet, sammen med alle de hellige, kan være i stand til å fatte hva bredde og lengde og høyde og dybde der er. Og så vil det å kjenne Kristi kjærlighet. Men dette med bredden, hva omfatter den? Jo, det oppfatter alle folkeslag, jøder og hedninger, alle sammen var inkludert der. Og lengden fra før verdens grunn var belagt, og som det står i slutten av det kapitlet, han være æren i menigheten og i Kristus Jesus gjennom alle slekter i alle evigheter. Så lang er denne frelsen. Og så høyde. Ja, det er ganske høyt. For det står han oppvakte oss med han, og satte oss med han i himmelen i Kristus. Og dybde. Han gikk jo så langt, han frelste selv din mest fallende. Det står jo litt om det i Efesene 2. Vi var langt borte, uten Gud og uten håp. Men han har reist oss opp. Så mektig er den frelsen som vi har i Kristus Jesus. Jeg synes det er så mektig når vi leser Efeserbrevet og leser skriften i det hele tatt, for hele skriften er jo innblåst av Gud, så vi får jo inspirasjon hele tiden. Og det som stort også, det som står på slutten av kapittel 3, jeg skal bare ta det. Men han som kan gjøre nesten alt, det er han som kan gjøre mer enn alt. Tenk på det. Han kan gjøre mer enn alt, langt utover det som vi forstår. Etter en kraft som ser seg virksom i oss, han være æren i menigheten og i Kristus Jesus gjennom alle slekter i alle evigheter. Så jeg synes det er så herlig med Efeserbrevet. Det er jo regnet som det høyeste brev. Det blir jo regnet som himmelbrevet i og med at vi er satt i himmelen. Og det er så mye rikdom å hente. Og så får vi lov å få del i det, vi som er Guds barn. Og jeg tror ingen av oss kommer til å henge med hodet når vi går igjennom den skriften her. Da får vi løftet hodet. For vi har noe vidunderlig i vente. Og tenk bare dette som vi opplever på møtene. Det er bare en liten forsmak på det vi en dag skal få oppleve. For det står jo så herlig at Jesus Kristus selv skal komme ned fra himmelen med et bydende rop, med overlemmens røst og med Guds basun, og de døde i Kristus skal først oppstå. Deretter skal vi som lever, sammen med dem rykkes i skyer opp i luften for å møte Herren, og så skal vi alltid være med Herren. Jeg synes jeg måtte ta med det også, for det er jo avslutningen på alt sammen, at vi skal alltid være med Herren. Trøst av hverandre med disse ord. Vi har et trøstens budskap. Vi får lov å fryde oss og lede oss. Og jeg tenkte på et par vers fra Skibolett. Det var så godt at blott han fikk råde, for da ble alt sammen bare nåde. Han gjorde alt på sitt eget vis, og det ble ikke til vårt forlis. Nei, takk og lov, vi fikk del i en herlig frelse, og han har holdt oss oppe inntil i dag, og så har han sagt at han som begynte en god gjerning i oss, han skal fullføre den inntil Kristi dag. Han skal ikke bare fortsette, det skal han også gjøre, men han skal gjøre noe mer, han skal fullføre den. Så sant vi blir ved i troen, grunnfestet og faste, og ikke la oss rokke fra det håp som evangeliet gir. Vi lever i en tid hvor det er mye kamp, også om evangeliet, men likevel vi står fast
på ordets grunn, og vi holder fast på Kristus. Og det er så godt å vite at det holder for tid, og det holder for evighet. Gud velsigne dere alle, Jesu dyrebare navn. Himmelske Far, vi priser og takker deg for disse dyrebare nådesøsken som er samlet i dag. Takk for du skal velsigne hver enkelt av oss. Styrke oss og hjelp oss. Takk for du har begynt en god gjerning i oss. Så vet vi at du skal fullføre den, så sant vi blir ved i troen. Velsign hver enkelt og hjelp oss. Styrke oss hver eneste dag. Inntil dagen gryr og du kommer på skyen for å rykke oss opp i himmelen. Velsign hver enkelt i Jesu dyrebare navn.